Å være billedkunstner for meg at du har en tanke som formidles gjennom et materiale. Og da kan det like gjerne være film, maleri, marmor, stål, fjellet, kulde, varme. Og oppi alt det så det en ting som jeg veldig bevisst på hele tiden, som det tid. Tid et materiale i seg selv. Horisonten i naturen på en måte noe som vi hviler øye på. Og hele tiden den der undringen, hva på den andre siden? Horisonten her har vært så stabil. Det har vært sånn, ja, å komme hit, der horisonten. Det har vært noe positivt. Nå for tiden, med kriger og så videre, og det har jo vært der lenge, men nå har det kommet så nært. Så både politisk og økologisk, altså en sånn følelse at horisonten ikke så trygg lenger. Horizon out of balance. Jeg tror det 3,7 centimeter ut av balanse. Der neste horizon out of balance 6, et eller annet centimeter ut av balanse, og her det tredje horizon out of balance. 9,2 centimeter out of balance. Jeg har alltid hatt skissbøker. Helt fra, det beste vennen min, skissboken. Den har jeg alltid med. Skal vi se. Det som min samtalepartner. Når datteren min hadde lagt seg om kvelden, og så kunne jeg være alene og skrive og ha skisseboken. Og så det alltid en myk blyant. Eneste jeg kan skrive med. 8B det her. Tjukk og god, og flyter lett. Det sånn flow i det når jeg skriver. Og veldig kort vei fra hodet til den. Lost in your world. Memories of hope. Det skisser, men jeg skriver mye, og det kan plutselig bli en titel, og så kan det igjen bli et verk, eller verket blir først et verk, når det får sin titel. With tears in your hand, keep sailing away. One day more, eller en dag til. Nesten med en sånn horisont i midten, sånn som jeg har her ute. Jeg startet faktisk med det i pandemien. One day more, en dag til. Og jeg tror dette stopper ikke, og det som en sånn, nesten med sånn instrument, for det har med liksom blåse farger inn i det hvite. Mine malerier har ikke rammer. De handler om verden utenfor. Liksom hvis det rammer på, da blir det litt klaustrofobisk. Og baksiden synes jeg, det jo fysisk hvordan jeg holdt det, hvordan jeg holdt på. Så det har sin historie.
Og det gleder jeg meg til Nasjonalmuseet, at den tunnelen er jo transparent, så du kan gå inn i og lese baksiden til alle verkene. Så starter tunnelen her. Så da blir det 14 meter. Her blir det. Den stopper da. Du skjønner, det er like langt som veggen på atelieret på Kvalnes. Ja, nettopp. Så det er en veldig kjent Så alle bildene blir jo dimensjon. hengende der i forhold til hvordan det er på atelieret. Altså nå holder vi på å bygge her, så akkurat nå er det bare 2 verk som er på. Det blir flere. 3 forskjellige konstruksjoner, og det blir lydverk, det blir film, det blir maleri fra 80-tallet til nå. Så jeg ønsket å ha en sånn flow her. At ikke det er noen sånne tjukke vegger som du flytter på, men at folk kan oppleve den samtalen mellom verk som jeg jo vet at er. Ok, så da på den ene siden så blir da alle One Day More-bildene, og så på den andre siden blir det skissebøkene. Jeg synes det snakker fint til hverandre, for det har jo med tid å gjøre da. En dag til. Dette er en retrospektiv. Og skissebøkene starter jo fra 87-88 til i dag. De snakker fint med hverandre. Så sånn som denne her bare lå åpen i sted på bordet, det er 1989, Starting Over. Koverstrasse 1, Berlin. Og det er den leiligheten jeg bodde i ved Elverens brev, hvor balkongen er i øst og inngangsdøren i vest. Så jeg lagde et selvportrett. Jeg visste at det var fra 5 steder der, så satt de og fulgte med oss inne i leiligheten. Det var ganske provoserende over tid, så en dag gikk jeg ut på den balkongen naken og bare snurret kamera rundt min egen kropp ut av fokus, og så får du noe gråtonende bak. Det var en rull, 3 minutter, jeg visste den var så kort. Den lå i en skuff i 20 år. Så gjorde jeg det samme her oppe på fjellet, også naken. Og bare den der friheten med å stå der. Det var ingen som så på deg i kikkert, det var ingen lyskastere. Og de 2 sammen, med meg og min kropp. Og det har gått 20 år, og så kom de sammen, så ble det et verk. Tid som materiale. Skikkelig selvportrett. Rundt år 2000 så gjorde jeg en serie med verk som er veldig relatert til viktige Munch-verk. Og det var litt inspirert av både litt sånn irritasjon, det der med at norsk kunstner i England, det var alltid Munch. Litt tyngende, synes jeg. Å, du er norsk, ja, Munch, ikke sant? Og dermed så konfronterte jeg på en måte de verkene av Munch med min tid. Så portrett med sigarett, der ser vi jo den The Male Artist med sigaretten. Og han ser på oss med et sterkt blikk, har lysatt ansiktet veldig spesielt. Hvis du ser på dette bildet her, så er det sånn grøtete nede i høyre hjørne, og det er jo for der er penselen og hånden. Han står jo der og maler seg selv og ser i et speil. Portrett med sigarett i mitt verk. Der ser vi en ung jente som holder en Marlboro Light i hånden. Vi ser røyken, og det tar 6 minutter og 18 sekunder før den brenner ned. Og det er lengden på filmen. Hun har ikke pensel i hånden, hun har en remote control. Og jeg ba henne å velge musikk fra den tiden.
Og hun valgte drum and bass and garage. Så jeg bare tenkte, nå skal jeg møte deg, Edvard. Nå skal jeg... Hva er det du holdt på med i din tid, og gjøre det til vår tid? Putte det inn i mye, se det på nytt. Det interesserer meg ikke å stå og male figurativt som det her. Jeg kunne ha gjort det. Men det er mye mer interessant for meg å bruke bevegelsen og tiden, og da bruker jeg kamera. Men det er sånn to forskjellige approach da. Det fantastiske maleriet er at du møter en tom flate. Det er ingenting. Og jeg kan gjøre hva som helst med den flaten. Og når du bruker et kamera, så ser du noe med en gang om å forholde deg til det. Her er The Kiss ferdig. Så nå har murerne fått dem helt opp. Jeg viser aldri video, bare liksom black box. Jeg er ikke med på sånn screening. Nå fikk de murt sånn som du vil ha dem, med fugene sånn. Ja, det blir jo grovt da. Ja, men det skal være grovt. Sånn som her når vi hadde Kiss, så er det klubbfyllingen som er leka. Når vi har Moving Mountain, så er det et hvitt, glossy, malt rom med skrått gulv inn, skrått tak. Det er det ene verket installert på den måten, i det formatet. Både tid og sted er viktig i arbeidene mine. Vi ser det tydelig i verket 4 Minutes at 2 a.m. 22nd of July 2003. Fordi det er filmet akkurat den datoen i året hvor sola nettopp går ned like under horisonten. Og det er det som for meg det nærmeste som tiden står stille. Og lyset endrer seg ikke, den går under horisonten, og det er et lys som ikke skaper skygger. Jeg ante ikke om det ble klarvær det døgnet, selvfølgelig. Men det ble det. Og vi bare startet med en gang. Kameramannen sa det er nå, vi må ta den nå. Four minutes at 2 a.m. 22nd of July 2003. Da er det øyeblikket. Det kunne ikke vært noe annet tittel. Det er fakta om det vi gjorde der og da. Tid er et materiale i arbeidene mine. This is a tall political painting er inspirert av denne kunstneren her, Helene Skjerfbæk. Hun var helt parallell med Munch, og var i 44, da hun kom hjem fra Frankrike, hatt stor suksess der. Modernist, kommer tilbake til Finland, og blir ikke verdsatt som den store modernistiske kunstneren hun er. I 44 laget hun det bildet her, det er jo parallelt med Munch og Skriket. Selvportrett. Og der er det en rød flekk. Når du har lagd det bildet, så har hun bare liksom brukt langfingeren. Det inspirerte meg. Gå videre til å lage This is a tall political painting. Og jeg visste at jeg skulle stille ut på Nasjonalmuseet, og visste at det er høyt under taket. Så det var sånn. Jeg begynte helt øverst, og hadde cadmium red på fingeren, og tok og presset den nedover, og nedover, og nedover. Og hver gang jeg trykket, så tenkte jeg på
alle de kanskje spesielt kvinnelige kunstnerne som var ukjente. Unknown. Så gjorde jeg det på svart etterpå med hvitt. Omgivelsene rundt meg, både politisk og på alle plan, del av arbeidene mine på en måte. Jeg ser jo sammenhenger hele veien nå. Det ikke noe stopp. Jeg fortsetter. Det her jo studioet mitt. Det her. Det atelieret.